Heia! Ja, stemningen for denne videoen her er litt annerledes. Jeg er en person med masse følelser. Jeg føler meg reflektert. Jeg har en del erfaring med ting. Har ingen utdannelse i dette greiene her. Men jeg har lært en del ting. Jeg er sånn half and half, tull og fjas og seriøs. Jeg elsker å tulle og tøyse, være meg selv og vise at det er helt ok. Men jeg liker også å bruke stemmen min til noe viktig når jeg har de følgerne jeg har, og jeg føler at det er en viktig jobb. Det finnes veldig mange influencers der ute som jeg synes bruker stemmen sin mye ganske feil. Nå skal ikke jeg legge meg i hva andre gjør, men derfor så føler jeg at med den type stemme jeg har, og hva jeg står for på internett, at jeg bare må skrike enda høyere. Jeg synes at veldig mange offentlige personer er flinke til å snakke om ting som dette, men jeg synes at det kan bli mye bedre. Mange skriver om dette på stories og sånn, på Instagram, men for meg selv så forstår jeg ting veldig når det er virtuelt da, eller når man kan høre og se det samtidig på en måte. Så derfor så skal denne videoen her handle om 10 ting du kan gjøre for å elske deg selv litt mer. Så jeg har satt stemningen litt med litt stearinlys. Dempet belysningen og sånt, så det er hyggelig. Så slå deg ned. Ta fram popcornet og finn et glass Coca-Cola. Er du en Pepsi-drikker, så sett det helt. Neida, i dag skal du få lov til å gjøre akkurat som du vil. Det første jeg har lyst til å begynne med, før jeg gir disse 10 tipsene, er å minne dere om på en ting som veldig mange glemmer. Og det er at det finnes en person i ditt liv som er den viktigste å ta vare på. Og det er deg selv. Du er den viktigste personen i ditt liv. Hele livet ditt blir levd gjennom dine øyne og dine tanker og hvordan du ser på verden og hvordan du er med deg selv og hvordan du er mot andre. I visse situasjoner så kan man lettere på seg en maske å være en annen. Men når det gjelder din forståelse av virkeligheten så er det kun du som betyr noe. Og nettopp på grunn av dette så er det da veldig viktig og ta vare på seg selv. Fordi forholdet du har med deg selv er en definerende faktor på hvordan du velger å leve livet ditt. Fordi jo mindre du elsker deg selv, hører på deg selv, forstår deg selv, så blir du mer sint, du blir mer forbanna, du blir mer irritert, og livet ditt blir deretter. Men når du åpner øynene litt mer, og blir litt mer glad i deg selv, så ser ting litt finere ut, og det føles litt bedre ut. Men å elske seg selv, det er ingen enkel greie. Vi er programmert til å få slags angrep av selvforakt. Og for veldig mange så varer disse fasene her hele livet, eller store deler av livet. Og det kan bli en ganske farlig greie. Fordi det er når vi bruker mer tid på å hate oss selv framfor å elske oss selv, at vi får en mer negativ disposisjon av verden da. Så det er viktig at vi elsker oss selv. Det er kanskje ikke det enkleste å gjøre, men det er definitivt det viktigste. Så ting nummer én for å gjøre ting litt lettere for seg selv er å nyte det du får til. Det er veldig enkelt å se det negative framfor det positive. Jeg er veldig flink på det, dessverre. Men man får til veldig mye mer enn det man tror man gjør. Og det er fordi at vi bruker så mye tid på å bare se det negative, at vi glemmer det fine vi får til. I periodene hvor jeg er nedstemt, så pleier jeg å rose meg selv for at jeg klarte å stå opp av senga, eller vaske håret. Prøv å ikke sammenligne deg selv med de beste idrettsutøverne, eller de personene du ser opp til som får til så veldig mye mer enn hva du gjør. Det er litt som det her ordtaket at ikke sammenligne en fisk som skal klatre i et tre framfor en katt. Det er ikke sånn den går, men dere skjønner hva jeg mener. Altså, for en katt så er det veldig enkelt, men ikke for en fisk. Skjønner jeg mener. Ikke sett deg de samme målene som de andre har, fordi at vi fungerer forskjellig. Så sett deg ned på senga, eller i en stol, eller når du sitter på bussen på vei til skolen, eller på vei hjem fra jobb. Sett deg ned og bare ramse opp alle tingene du fikk til. Ja, kanskje det tok deg 3 forsøk,
men du fikk det til, eller du fikk det nesten til, da prøver jeg i morgen. Ting nummer to, og det her er noe jeg skal bli mye flinkere på, og det er å gå på date med seg selv. Ingen mannfolk får meg til å smile like mye som jeg får meg til å smile selv, så hvorfor hater jeg meg selv mye mer enn jeg hater gutter? Men du fortjener det beste. Lag deg selv en dritgod middag. Ha på ansiktsmaske, ha et fotbad med klinkekuler og såpe. Se en dritbra film og reflektere over livet ditt. Hvem er jeg? Og sånn og sånn. Gå på kino alene. Jeg har så lyst til å prøve det. Gå på konsert alene. Gå på din favorittrestaurant og spis en dritdyr middag under deg det. Ting nummer tre. Lær deg å se de fine tingene ved deg selv i et speil. Hver gang jeg går til et speil, så er det for å se om sminken min sitter bra, eller om vippene sitter bra, og så tenker jeg, huden min har aknear. Det er så enkelt. Men hvorfor ikke legge merke til håret du har fiksa som ser dritbra ut, eller den nye spenna du kjøpte som matcher klærne og du ser smashing ut, og at det du ser i speilet, det er deg, og ingen andre i hele verden ser ut som deg, og det er en bra ting. Ting nummer fire. Strev etter å være en bedre versjon av deg selv. Kanskje du har lyst til å gå ned i vekt. Kanskje du har lyst til å gå opp i vekt. Kanskje du vil løpe maraton i gymmen og vil ha en bedre tid. Men sett deg realistiske mål og ikke bli demotivert av at ikke du får til ting med en gang. Skryt heller av deg selv og tenk at yes, jeg prøvde, det var bedre enn sist gang. Og hvis ikke det var bedre enn sist gang, så finnes det alltid flere dager å prøve å gjøre ting bedre på. Prøv å smile til randoms på gata. Jeg vet at når jeg går til butikken eller noe og smiler til noen, noen smiler tilbake til meg, så blir jeg skikkelig varm. Eller hvis jeg ikke tar initiativ og smiler til noen, men noen smiler til meg, så blir jeg skikkelig varm. Og det også gir en følelse av å bli sett. Og for veldig mange så kan det være livsviktig. Ting nummer fem. Prøv å gå en hel helg eller en dag uten å tenke på hvordan du ser ut. Dette kan være et vanskelig punkt, men jeg tror at det kan være et veldig viktig punkt. Vi er alt for utseendefikserte, om det er kropp, eller om det er ansikt eller sminke. Men jeg tror det at hvis man lar være å se seg selv i speilet, eller tenker på hvordan man ser ut, så klarer man også å komme til en annen tankegang og rette fokus på ting som er litt mer viktig. Fordi, helt dønn ærlig, utseende får deg ingen veier, bortsett fra hvis du vil bli modell. Eller så har ikke utseende ditt noe som helst betydning i det hele tatt. Sånn helt ærlig, hvor dønn deilig hadde det ikke vært å gått en hel dag uten å tenke på hvordan du ser ut? Selvfølgelig så er jo dette her viktig i den forstand at man, hvis ikke man gjør det, så får man en helt fjern betydning av hvem man er. Men dere skjønner hva jeg mener. Og nå sier jeg ikke det at man ikke skal tenke på hvordan man ser ut eller ikke se seg i speilet fordi man er stygg. Fordi ingen er stygge, men man selv kan synes at man er stygg. Men man bruker jo også speilet på å... Wow, du ser så bra ut. Bouncer rumpa litt i speilet. Jeg gjør det. Men rett og slett bare fordi vi er så utrolig fikserte på hvordan vi ser ut. Hele tiden. Det er opp med mobilkameraer, og det er fiksing sånn, og det er fiksing sånn. Ting nummer 6. Forstå begrepet ingen er perfekte. Ingen er perfekte, eller alle er perfekte. Det som er så fint her er at vi alle er unike, og vi alle har vår egen greie som ingen andre har. Men det her er noe jeg absolutt har erfart, har blitt mye enklere med tiden, når jeg har blitt litt eldre, fordi jeg har fått en litt annen forståelse over ting som faktisk betyr noe. Man lærer på en måte å godta litt mer ting med seg selv, og at det finnes andre ting som er viktigere å fokusere på, da. Fordi jeg vet at på ungdomsskolen og på videregående, og sikkert på barneskolen også, så er det så viktig å se like ut, eller å se opp til disse jentene i klassen som får flest gutter, eller som klarer mest ting i gymmen, eller som er kjempeflink på skolen, og man stjeler mamma sine penger for å kjøpe den dyreste buksa, fordi den har den kuleste jenta i klassen, liksom.
Alle er like kule forresten. Hvorfor er det enkelte mennesker som skal få bestemme at den personen er kulere enn den, eller den personen har mer verdi? Det er bare sterkere personligheter som knuser de som ikke har så sterke personligheter, eller som tør å si ifra, og derfor så tror man at man er mindre verdt. Man vil alltid, tror jeg, ha et fokus på å være likt, men når man blir eldre så har man på en måte venner rundt seg, som regel, og de vennene er venn med deg for din personlighet, og ikke fordi du ser ut sånn og sånn. Ting nummer 7. Ikke ha så høye forventninger til deg selv. Det finnes alltid ting man kan forbedre. Jeg vil begynne å bli flinkere på å jobbe mer effektivt, være mer til stede for venner og familie. Men jeg kan ikke lage en liste og gjøre alt dette på en gang. Da blir jeg bare demotivert, og så begynner jeg å mislike meg selv fordi jeg ikke får det til. Om du hopper et skritt tilbake en gang, så finnes det alltid flere dager. Ting nummer 8, og det er: snakk til deg selv som om du er din egen bestevenn. Fordi hvorfor skal du behandle vennene dine rundt deg bedre enn deg selv? Du skal jo leve med deg hele livet. Ikke sikkert denne vennen. Nå sier jeg ikke at du skal behandle vennene dine som dritt, men dere skjønner hva jeg mener. Fordi det er ganske lett å hate seg selv, fordi du skader ingen andre enn deg selv. Men hvorfor er det så mye mer ok? Men prøv å snakke til deg selv som du snakker til din bestevenn. Hvordan høres det ut? Så setter du deg ned og sier sånn: hvordan går det egentlig med meg for tiden? Har jeg det bra? Er jeg lykkelig? Gjør ting for deg selv som gjør deg lykkelig, som du ville gjort for dine venner. Ting nummer 9, som jeg også står innenfor veldig mye, og det er å godta deg selv for den du er. Da jeg var yngre, så overtenkte jeg veldig, og det vet jeg at veldig mange unge gjør også, på hvordan jeg så ut og hvordan jeg oppførte meg. Og med tanke på at jeg hadde ADHD, så var det veldig mange av mine venner som kalte meg jævla ADHD-barn, eller herregud, kan du sitte stille, eller jeg vil ikke at du skal være med hjem fra skolen fordi du bråker så mye. Og det var jo noe som satte en trøkk i meg ganske lenge. Bare tenk at du er som du er, og det er ikke så mye man får gjort med det. Prøv å tenke på disse influenserne som har dritt i seg ut ved å operere seg, og som sier etterpå at de ikke har blitt lykkeligere av det. Jeg ville jo det en periode for en del år siden, så ville jeg fikse på noe ved meg selv. Men jeg er så glad for at ikke jeg gjorde det, fordi nå har jeg lært meg å akseptere at jeg er sånn, og når jeg ser meg selv i speilet, så er jeg dritfornøyd med den tingen. Jobb heller med hvem du er innenfra. Skaff deg litt andre verdier. Hva er det som er viktig her i verden? Sånn egentlig, det er klisjé å si det, men det er en jævlig sannhet i det. Hva er det som er viktig? Er det dritviktig at du har store pupper når du er på jobb? Og ting nummer 10, sist men ikke minst, ta vare på kroppen din. Sov ordentlig, legg bort telefonen, og jeg vet at man bare har sinnssykt lyst til å se om man har fått noen varsler, eller bare svare en siste gang, og så svarer de igjen, og da må du svare igjen. Nøkkelen til en litt friskere hverdag er å ha en rytme. Det er en rytme. Spis sunt. Trenger ikke spise sunt hele tiden og sinnssykt masse, men prøv å få i deg litt grønnsaker og frukt hver dag, fordi at når kroppen din føler seg bra, så føler også psyken seg mye bedre. Gi deg selv tid og rom for det spirituelle. Med det så mener jeg litt sånn, er det noe jeg elsker, så er det å se på stjernene, eller liksom ligge på ryggen og bare glane i taket, og bare tenke sånn, at jeg er akkurat den jeg er. At på grunn av alle mine valg, så har jeg kommet hit i livet. Trene regelmessig. Er det noe jeg har erfart, så er trening bra på flere punkter. Du får en sunnere kropp, føler deg bedre, du fokuserer på andre ting, får endorfiner, du blir lykkelig, eller du trenger ikke bli lykkelig, men der og da, og rett etterpå, så føler man seg jævlig bra i hvert fall. Du har ting du gjør hver dag som er fast. Takk deg selv litt oftere, og de rundt deg. Det føles veldig godt å si takk, og takke seg selv for at man kommer det helt an på hvem man er og hva slags mål man har, men takke seg selv og klappe seg litt oftere på skuldra. Og at yes, i dag så klarte jeg sånn og sånn. Bra jobba, Nelly. Ingen andre som ser deg når du gjør det. Så du kan stå i speilet og bare, faen hvor flink du har vært i dag. Det høres cringe ut, men det er jo ingen andre enn deg selv som vet at du gjør det. Nå vet dere at jeg gjør det, men det går fint. Hold deg unna giftige folk og influensere. Om du er venn med folk som
konstant drar deg ned, eller som gir deg dårlig samvittighet, eller som du merker at du må være litt sånn anstrengende rundt. Fjern de fra livet ditt, trekk deg mer og mer tilbake om ikke du klarer å konfrontere dem med det. Det har jeg gjort med flere venner, jeg har slått opp med venner. Det er noe som heter det også. Og sist, men ikke minst, prøv å reflektere litt mer. Litt som den spirituelle greia. Men prøv også å meditere. Jeg har prøvd yoga et par ganger, og det er helt fantastisk. Det er tungt mye av det, men du får en sånn nære inn i deg selv opplevelse. Er ikke det en Ravi-sang? Og man kommer på en måte nesten inn i en sånn spesiell verden, hvor du bare ser og tenker helt nytt over hvem du er, og hva du gjør her i livet, og litt sånn. Å elske deg selv er mye mer enn bare en sinnstilstand. Det er også en rekke handlinger og vaner som man legger inn i hverdagen sin. Så du må begynne å elske deg selv litt mer hele dagen. Fra dag til slutt. Så husk at du lever ditt liv. Ingen andre lever ditt liv. Mennesker kommer og går. Men du har deg selv hele livet. Så ikke la de menneskene du kjenner i ett år av ditt liv får bestemme visse perioder, at du ikke skal være bra nok, eller at du ikke er snill nok, eller at de behandler deg dritt generelt, fordi det finnes mennesker som bare er ute etter å være dritt, rett og slett. Du må ta ansvar for ditt liv. Og ikke tenk at jeg skal gjøre det snart, for det blir bare vanskeligere og vanskeligere. Det var vel egentlig det jeg hadde å si. Jeg har googlet en del og satt sammen en liste fra flere nettsider som har kommet med mange kloke gode ord. Men jeg håper at denne videoen var en bra sammensatt video, og at mye av dette kan hjelpe dere med ting. Det er veldig enkelt å tenke at jeg skal gjøre ting bedre, men det er ikke alltid man vet hva man skal gjøre. Så noen ganger så trenger man bare å få det inn med tesje, litt steg for steg. Så jeg håper at disse 10 punktene her er noe som kan gjøre ting litt lettere for dere da. Jeg er i hvert fall veldig glad i dere, så prøv å være litt mer glad i dere selv. Og bruk tid, ikke stress med noe som helst. Livet varer lenge. Livet er kort, sier mange. Ja, det er det også. Men jeg håper at dere likte videoen. Jeg håper også at dere liker vippene mine, som er veldig fine. Og så snakkes vi i neste video. I love you guys. Husk å love yourself. Self-love. It's important. Nå skal jeg slutte å boble. Love you.